Nå vi på vei til Tangen, for vi skal møte Lita og Cathrine, som bor sammen der. De kjærester, begge elsker godset. Jeg synes det så fint at de både elsker hverandre og elsker godset. Og så elsker begge at de begge elsker godset. Men det som med disse jentene, at de har vært utsatt for ondskapsfull hærverk. Og det skal vi hjelpe dem med. Hallo? Heisan! Hallo! Hei! Det noen Stiff-fans her? Et par stykker, kanskje? Det det? I full mundur, så hyggelig. Vær så god. Tusen takk. Så her det altså denne døra. Ja. Det noe med? Det noe som veldig stygt på denne døra. Ja. Det bare å se. Her, ja. Se. Dette jo hærverk. Det her ordentlig hærverk. Noen har gjort dette her. Vet dere hvem? Vi har jo våre mistanker da. Ja. Og det vel han som kaller seg huseieren vår. Han sånn skapemjøndøling. Han det? Ja. Hva heter han for noe? Han heter Rino. Rino? Ja. Det du? Nei. Hvem det? Nei, det aner jeg ikke. Det aner jeg ikke. Hvem det kan ha vært, har ikke peiling. Nei, disse jentene trykker på deg. Nei, nei, jeg har fått med meg det. Dette her må vi bare prøve å ordne opp i. Det må vi få gjort. Ja, det må vi få gjort. Ja. Men skal vi gå inn og se på noe hyggeligere ting? Noe som får oss i bedre humør? Det hadde vært fint. Ja, det synes jeg. Se her, her er det jo siffeffekter. Men når dere ble kjærester, da var ikke du så opptatt av SIF? Nei, jeg hadde ikke blitt ordentlig introdusert. Nei. Jeg hadde bare sett på noen kamper på TV-en. Ja, ja, ja. Det kan jo egentlig ikke måle seg med det jeg opplevde når jeg ble med hun, da. For å si det sånn. Jeg kan jo ikke gå på en kamp uten hun. Det blir liksom ikke det samme. Hvem det jeg skal klemme når godset skårer? Det henne. Har du noen minner som bare viser at du ekte SIF-jente? Jeg har vel ett, kanskje, når lillesøstren min skulle konfirmeres. Det var jo kamp senere på dagen, og tida gikk og gikk og gikk, og jeg bare ble mer og mer bekymret for at jeg ikke skulle få rekt denne kampen. Jeg lå det slags sånn premiss at det ville være veldig uhøflig om du gikk før gjestene? Ja. Det var både meg og pappa og lillesøster som skulle være med. Ja, for alle ville gå, ja. Alle sammen, og lillebror. Jeg må ikke glemme han. Alle skulle jo på kampen. Og så der, ja, skal kanskje vi skal si ha det da? Dere prøvde rett og slett å bare pushe ut gjestene fra konfirmasjonen? Ja, det ble nesten litt sånn. Ja. Så da, når det begynte å nærme seg, så var det egentlig bare å stikke inn på doen og skifte fra bunad til drakta og løpe bort på kampen. Ja. Og da var det trøkk. Da vant vi mot Viking. God avslutning på en fin konfirmasjon. Ja. Hvilke faste ritualer har dere når det kampdag? Vi må jo alltid på sjekkestua før det hjemmekamp. Først og fremst henge opp flagget. Først og fremst flagget, ja. Mm. Skal vi gå og kikke på det, eller? Det kan vi jo gjøre. Se hvor fint det henger i. Se her, ja. Her vaier det stolt i vinden. Et SIF-flagg unikt i forhold til hvert sted det henger. Det det. Det ligger liksom noe bak alt. Ja. Vet du hva? Denne døra. Den. Vi må bare ordne opp denne døra. Det må vi få gjort med. Ja, det må vi ta nå før folk begynner å bli sliten og vi begynner å grue oss. Nå tar vi jobben med en gang. Vi gjør det. Ja, nå gjør vi det. Ja. Nå har vi fått malinga oppe. Nå skal vi se. Det jo Rino som den uskyldige. Selv om han ikke innrømmer det. Ja, det vet vi. Det blir så mye finere med en gang. Ja, hvordan føles det inni deg nå? Veldig godt. Ja. Du ser jo bare hvor fin døra ble nå. Ja. Da legger jeg dette her. Tusen takk. Skru på. Det greit. Åh. Ja, det greit. Alt ordner seg. Alt ordner seg. Og se på dette. Kommer ikke til at jeg ikke gjør jobben. Det gjør du. Takk for noe.
Ha det bra. Ta vare på hverandre. Ekte kjærlighet. Leve godset. Og husk, kampdag er flaggdag.